Du, det er politi. Kom inn. Og her er politiet ute og spaner etter hjemmebrettapparater mens pøbelen herjer i sentrum. God dag, politimester. Vi skjønner at det kjenner nye. Vi satt bare og spilte kort sånn i all uskyldighet. Ikke med penger eller noe hasard eller noe sånt. Altså. Og jeg så vel hvordan dere sprengte det der spillebordet på TV-en. Det var flott gjort, altså. De behersker politimesteren. Vri 8, så kunne jeg komme inn og ta en slag. Nei, jeg er ikke noe for kort. Det interesserer meg ikke. Jeg er kommet i et helt annet ærend. Det gjelder et ran. Hva slags ran? Men, er det du har rotet deg borti nå? Kommer alle til å peke på meg, og så sier de, der går moderen til han som sitter inne for ran. Har de mistet deg, men du? Jeg er kommet for å spørre om de kunne tenke dem å hjelpe til med efterforskningen i forbindelse med en ransak. Ja da, er det på den måten, ja. Etterforskningen har kjørt seg fast, og politiet har diskutert hvem de skal henvende seg til, og velger å henvende seg til mesterhjernen Fleksnes. Bolteløkkens kojakk. Ja, det er gøy. Det der vil jeg gjerne være med, så jeg kan hjelpe til på det der. Alt i orden, kongstabel. Nå er alltid da å stille opp i forbindelse med en konfrontasjon. En konfirmasjon? Nei da, en konfrontasjon. Konfrontasjon? Ja. Stille på konfrontasjon? Ja. Ja, det jeg har sett på TV, det er der hvor alle liner opp på rang rekke. Ja. Så holder de ikke hverandre i hendene, og så er det orkestret her som spiller hele tiden. Da. Og så sier plutselig, er det en av dem som er morderen, så går han plutselig fra ham. He is the gravel, sier han. Det er morderen, vet du, på engelsk. Ja, så er det han. Det der gjerne, det stiller jeg gjerne opp på, for jeg har ren samvittighet. Ja, vi har allerede en mistenkt på kamera, politistasjon da. Og da